President, ja, jeg mener at dette er en trist dag for innbyggerne i Viken. I februar hadde NRK et oppslag med Tove Korneliussen som jobber i administrasjonen. Hun og mange ansatte med henne frykter en ny runde med omstilling. Hun mente sågar at debatten om fylkesdeling glemmer de ansatte i fylkene, og hun fryktet at flere viktige prosjekter skulle bli lagt på is. For Høyre er altså tjenester som tilbys innbyggerne som det aller, aller viktigste. At tjenesten har god kvalitet, og at de blir gitt når innbyggerne trenger dem. President, jeg deler Korneliussens bekymring. Det blir ikke effektivitet, innovasjon og gode tjenester av usikkerhet. Ingen vet hvor mye det vil koste å splitte Viken og opprette tre nye fylker, men det er antydet opp mot 500 millioner kroner. Flertallet vil altså bruke hundrevis av millioner og store menneskelige ressurser på å splitte fagmiljøer som har brukt 5 år på å etablere seg. De samarbeider på tvers, lærer av hverandre og etablerer innovative, effektive tjenester til det beste for innbyggerne i hele Viken. Ved oppsplitting av Viken vil flere tusen ansatte kastes ut i usikkerhet om hvor de skal jobbe, hvilke oppgaver de skal ha, hvem de skal jobbe sammen med, og mange av dem vil dessverre se seg om etter jobb andre steder. Det er ikke til det beste for folk, hverken i Halden, Hurdal eller Hallingdal. Dersom regjeringen og flertallet i denne salen har så mye penger til å lage nye fylker, ja, hvorfor bevilger de ikke heller de samme pengene til å utvikle enda bedre videregående skoler, følge opp elever som sliter med mobbing og utenforskap, og forbedre gang- og sykkelveinettet på tvers av det fylket vi har i dag? Svaret ga egentlig saksordfører selv, og jeg siterer: «Opposisjonen hevder at det er uansvarlig pengebruk å reversere de aktuelle fylkene. Vi mener at det tvert imot er langt større grunn til å stille spørsmål ved de milliardene som ble brukt på å slå sammen fylkene.» Senterpartiet er altså mer opptatt av fortiden enn av å utvikle gode tjenester for fremtiden. Saksordfører legger et leserinnlegg i Østlandets Blad i dag stor vekt på avstand. Og jeg siterer: «De færreste har tid til å reise halve landet på tvers for å dra på en befaring. Å reise fra min hjemby Krokstad til Hardangervidda oppleves ikke nært.» Tenker Senterpartiet i Finnmark på samme måte? Er det for langt mellom Kirkenes og Alta? Bør Finnmark splittes i to? President, å være politiker i Viken er krevende, men det blir det også i Akershus. At avstand skal være det beste argumentet for å splitte Viken i tre, mener jeg er å snakke politikerne ned. De er valgt for å tjene hele fylket, og mange av dem har fylkespolitikk som heltidsverv. Og jeg håper virkelig at de bruker tid på å sette seg inn i sakene og på å reise i hele fylket. Og president, det vil nok bli krevende for en politiker fra Krokstad å sette seg inn i sakene som omhandler Dal også. Det mest uforståelige er allikevel at dersom man leser rapporten Viken selv fikk laget om seg selv, er det ingen gode grunner for å splitte Viken og etablere tre nye fylker.